Ja, komm in! Oh, det var kuseligt. Ja. Kom in! Kom, ikke stå der, Roro. Det inn her. In, sånn, ja. Hva var det du ville tenke deg? Hva var det du har lyst på? Hva skal jeg kunne selge til deg? At du... Våpen. Ja, nå ikke dette en våpenbutikk. Ja, jo, vi har jo altså, vi har kanon. Vi har kanon, fint. Litt, det sånn skipskanon, beregnet på litt mindre båter. Da. Ikke, hvis du har sånn fregatt og så svære krigsbåter, så passer ikke denne. Men det mer beregnet på robot. Robotkanon til... hvis naboen for eksempel skal trekke tegnen og sånn, så kan du bruke denne. Og da legger du da patronen, den kulen, så inn der, og så bare skruer du inn sånn. Så er det da i kikkersiktet, som du ser her, så bare skyter til. Den er fin. Den koster da en... ja, det er 1400 kroner. Den kan også brukes altså som sånn lyskaster, når du skal filme eller... men det er jo kanon, det står jo til og med på han, vel? Her står det kanon, ser du det der? Kanon, ser du det? Der, kanon står... så sånn, 1400 vil du... du vil... nei. Nei. Ikke herja med de, gå rett ut da. Ikke herja med de tingene der. Spørsmålet denne gangen er, hva var det Per Inge ikke fikk solgt? Var det A, en chipskanon, eller B, en lyskaster? Svaret sender du til Heia Norge, NRK.